Velkjent lys og greier. Da du klar? Da ruller vi. 3, 2, 1. Da har vi Thomas Alexander Skog i podden. Du har vært i podden oss før. Ja. Velkommen til Dala. Takk for det. Og så tenkte jeg bare å åpne med, det veldig mange som liker å kommentere på innlegget og har veldig mye meninger. De velkommen til å komme her. Og komme med meningen sin, altså det noen som mener liksom at vindmøller blant annet, som vi skal prate litt med i dag, veldig riktig. Også. Men da hvis de har noen gode argumenter, så er de velkommen til å komme her og komme med de argumentene. Eller så må de bare tie, tenker jeg. Og så sitter jeg og være sånn der keyboard ninja i bakgrunnen, og ikke ha noe fornuftig å si. Da får det bare være. Vindmøller, du har noen tanker. Jeg hadde nå Kent Andersen her inne, fått mye reaksjoner rundt det, og dette har jeg lyst til å lære mer om. Nå har jeg lært en del om den økonomiske siden av de vindmøllene, men du sitter inne på en mye annen type kunnskap rundt dette her. Mm. Første, hva er det som er teit med vindmøller, mener du? Nei, for det første så er det ikke en, det er ikke en veldig effektiv måte å skaffe energi på. Nei. Det handler om er jo å bremse ta ut bevegelsesenergien av luftmasser. Stemmer. Og det er jo massefart det handler om, ikke sant? Ja. Og vind har jo veldig lav masse. Ja, altså for vind er jo ikke typisk tungt, liksom. Vind er ganske lett. Ja. Så det å ta ut kontra energi, vann da, som er tungt. Ja, ja. Mer konsentrert da. Mm. Og det å ta ut vind da, det vil jo si at du må ta ut massen av enorme volymer med vind. Ja, for å få da type like mye energi ut av vann, så trenger du ikke så mye volymer som du gjør av vind. Ja, eller så må vinden ha enorme hastigheter, og disse vindmøllene fungerer ikke noe særlig effektivt når vinden kommer opp i enorme hastigheter. Da må du jo kutte. Det er sånn fatar om til, rett og slett. De går i stykker, de tåler ikke de hastighetene, så det er jo. Vindmøllene fungerer innenfor et visst intervall av hastigheter hvor det ikke er for store hastigheter, så i full storm så fungerer det ikke. Så da er det jo når det er mye energi i vinden, da egner ikke teknologien seg for å hente ut. Så slår de meg hele greia som går på friflyt, eller må de begynne å bremse det? Jeg er helt sikker på når de gjør det i praksis, om de låser hele, de kan jo låse rotorene, jeg tror de også kan vri bladene. Så de ikke får noe trøkk i det? Ja. Ja. Men blir det heftig nok vind, så kan de ødelegges da. Mhm. Så det er en ting med det at det er en lite effektiv måte å hente ut energi på, og for å da få ut mye energi, så må du bruke enorme arealer. Ja. En ting er at du må sette opp veldig mange møller, og de møllene må få et enormt vindfang, da, eller areal. Så derfor de nye moderne vindmøllene er jo 200 meter høye og med et enormt. 200? Ja, et enormt vingespenn. Ikke? De har vel foreløpig ikke blitt satt opp, men de prøver jo da bare å lage møllene større og større for å gjøre det effektivt. Da. Ja, nå sitter det et bygg som er da egentlig, det er laget tre, da, så enormt, men det er noen 80 meter. Ja, et lite puslebygg i forhold til disse konstruksjonene. Som ja, for det må være ganske breie båt nå, skal man klare å ikke bikke tann av vinden nå. Ja, ja. Så det er jo, en ting er møllene i seg selv, men det blir jo enormt med infrastruktur rundt disse møllene, veier og veldig arealkrevende måte å skaffe energi på. Så de møllene skal opp nå, er det sånne monstermøller liksom, i hovedsak, eller er det sånn? I detalj vet jeg ikke akkurat hva slags planer de har på de forskjellige vindparkene, men vi ønsker å få ut mest mulig energi, så størst mulig møller, og det er jo mange som har kritisert at de fikk konsesjon for en type møller, og så har jo teknologien gått videre, og så setter de opp møller som er dobbelt så høye som det som ble på en måte forespeilet for 20 år siden. Ja. Så det er en ting. Men i utgangspunktet så er det jo da en lite effektiv måte å ta ut fornybar energi på. Jeg tenker jo sånn at vi har, på jorda så har vi har tre fornybare, eller primære fornybare energikilder. Ja. Og det er solenergi. Ja. Og det er jordvarme. Ja. Og den siste er? Vann? Nei. Nei. Vann er bare en form for omdannet solenergi, ikke sant? Og det samme er vindkraft. Ja, ok. Det siste er tidevannskrefter. Ja, dette har jeg fattet. Hvorfor er det så vanskelig å få til tidevannsbasseng?
Ja, det er jo ikke bare bare å bygge tidevannsbasseng, eller ta ut tidevannskrefter, men det er også en fornybar energikilde som skyldes kreftene mellom jorda og månen, og det er mulig å hente ut tidevannskrefter, men det får jo miljøkonsekvenser det også. Og det med tidevannskrefter, det er at det er noen få geologiske eller topografiske områder som er velegnet for å ta ut tidevannskreften, og det er gjerne der hvor vannet smalner sammen, se for deg saltstrømmen for eksempel, at du har noen områder hvor det blir kraftige strømmer, og da kunne du prinsipielt ha tatt ut ganske mye energi der, men så, det vil jo få store miljøkonsekvenser i forbindelse med at du må gjøre store inngrep. Så det andre, ja, så er det med fisken og sånt, fordi, ja, det er jo noe. Ja, det kommer jo til om, hvis du vil bygge tidevanns kraftanlegg, så er jo det, vil jo det få konsekvenser. Men det er jo en spennende mulighet noen steder. Men de har jo prøvd å bruke tidevannskreftene i grunne farvann rundt Storbritannia og sånn, hvor det også er en del kraftige strømmer, men problemet da er at du får enormt med mudring, ikke sant? For at da slutter jo den naturlige gjennomstrømningen, så bare blir det fullt av leire i bånd, og så kan du ikke kjøre båter der lenger. Ikke sant? Det er ikke så djupt, engelske kanalen. Og en annen ting er at det er ikke bare å kødde med havstrømmer heller, for at det er jo transport av varme strømmer oppover Golfstrømmen og så videre. Så hvis du liksom setter ut turbiner som for å prøve å bremse store havstrømmer, så kan det også få litt konsekvenser. Men det er ikke akkurat det man tenker på ved tidevannsanlegg da. Bølgekraft er jo også en form for potensiell fornybar energikilde, men bølger er jo også bare egentlig omdannet solenergi. Ja. Jeg tenker jo sånn, ideelt sett så bør man jo hente ut fornybar energi nærmest mulig primærkilden hvis konsekvensene skal bli minst mulig. Mhm. Da får du størst effekt igjen i forhold til inngrep. Da. Så ideelt sett så skulle man jo hente ut solenergi direkte, men der er det også mange andre dilemmaer, at man har ikke ubegrenset med de materialene som skal til for å produsere solcellepaneler. Og det er også arealkrevende i seg selv. Da. Ja, og så har du problemer på kvelden eller natta, så produserer du ikke noe strøm, da. Og hvis ikke du klarer å ha et av batterier, så er det like langt da. Ja. Så er, man kan jo tenke seg at man kan bruke atomkraft da, hvis du får det på en safe måte. Ja, det er jo en energikilde som kan, det er jo ikke en fornybar energikilde, men det er jo en ren en potensielt da. Ja, det er ikke ukomplisert å ta ut atomkraft heller. Nei. Du kan få avfall som er radioaktivt i flere hundre tusen år og så videre. Men jeg tror at hvis vi skal sette i gang en energiproduksjon som ikke skaper karbondioksid, da, som man er veldig bekymret for nå, så tror jeg faktisk at atomkraft kanskje er et bedre alternativ enn mye av de ville ideene med å bygge ut enorme vindkraftanlegg som det man har satt i gang med nå. For du hadde jo noen teorier på dette med forhold til det å stoppe vinden, ja. At det også får følgende da. Ja, det er jo, hva er vind, ikke sant? Mm. Eller hvorfor oppstår vind? Vet ikke. Vind oppstår på grunn av temperaturforskjeller i atmosfæren. Eller det, du har en jetstrøm som foregår høyere opp i atmosfæren på grunn av jordrotasjon. Ja. Den er lite aktuell å utnytte som vindkraft. Så den vinden vi får nede ved bakken her, den oppstår på grunn av temperaturforskjeller, okay, ved jordoverflaten. Eller du kan si temperaturforskjell mellom varmeområdet rundt ekvator og polene. Okay. Ja. Så der hvor det er varmt, så får du høyt lufttrykk, og der hvor det er kaldt, så får du lavt lufttrykk. Ja. Og jo nærmere den varme fronten er den kalde fronten, jo krappere blir den gradienten, ja, og jo høyere blir vindhastigheten. Det er det du kaller for atmosfæriske temperaturgradienter. Da. Det kan nesten sammenligne med fallet på en foss. Eller og der skaper vinden, og så kommer den ned mot jorda, og så dyttes den, hva går det? Naturen vil naturlig nok utjevne disse temperaturforskjellene. Sånn, ja, er fysikkens lover. Ja. Så varm luft vil transporteres mot kalde områder, ja, for å utjevne forskjell. Skjønner, okay, og hvis det hadde vært helt lik temperatur på jorda, rundt hele vindstille, jorda, hadde det vært vindstille.
Og det er temperaturforskjellene som skaper trykkforskjellene i atmosfæren, som skaper vinden. Og du kan si gjennom... Men har vi ikke nok vind, altså vi kan stoppe notan, liksom? Jo, det er klart at vi skal sette opp en mølle, så det vil jo ikke merke noen ting av det. Nei. Men, og det er ikke spesielt effektivt, men hvis du skal dekke det store energibehovet som Europa har, så holder det ikke med en mølle. Nei. Det er tydelig at de har store ambisjoner om å hente ut store mengder energi av disse naturfenomenene. Og intensjonen er at du skal gjøre dette for å forhindre miljø, eller forhindre klimaendringer. Ja, og så endrer du klima med å... Ja, for det du egentlig gjør da, hvis du setter opp en vegg av møller, helt fra sørspissen av Spania, opp gjennom hele Europa, helt opp til Finnmark, og ut i havet kanskje til og med også, som mange ambisjoner om, så vil du da bremse transporten av varm luft fra varme områder, mot kalde områder. Du vil ergo få en mindre effektiv nedkjøling av varme områder, og en mindre effektiv oppvarming av kalde områder. Da blir gradienten brattere. Den atmosfæriske, for at den varme vil ikke transporteres effektivt helt opp til Nordpolen, ikke? Så vil den varme fronten bremses. Da får du litt is på Nordpolen. Og så vil du egentlig da skape bratt atmosfæriske temperaturgradienter i den overgangszonen hvor Norge er, og så vil du få større sannsynlighet for mye kraftigere vinder og mer ekstremvær. Så du kan få mer ekstremvær og sette på vindmøller? Du vil ikke få en netto oppvarming av atmosfæren ved vindmøller, men kombinert med fortsatt utslipp av olje og kull, og fortsatt utslipp av karbondioksid, som skaper drivhuseffekten og økt temperatur, så vil du få en mer alvorlig konsekvens av klimaendringene ved å bruke omfattende bruk av vindkraft. Men er vindmølleutbyggingen som er planlagt nå i Norge, er det så mye at det kommer til å påvirke? Det er ikke sikkert. Nei? Litt vil det påvirke. Ja. Det er jo de fleste vil si at den effekten er neglisjerbar. Den er ikke neglisjerbar, den er faktisk målbar, og de har målt det i USA, sånn, og rundt vindkraftanleggene, så bremser du lufta, og i forkant og rundt anleggene, så får du faktisk en netto temperaturstigning. Du bremser varm luft. Den deponerer varme rundt hver mølle. Så blir det varmere rundt der du setter en park, da? Ja, og en annen ting er at den også bremser, så du får mer nedbør. Det blir akkurat som et fjell, ikke sant? På fremsiden av et fjell, så bremser det luftstrømmene. Men det må være et argument, liksom, ja, men sett om vindmøller, har ikke noe sier, sett om en fjell, det blir samme, du vil bremse det også. Ja, hvor lang tid tar det å bruke naturen på å sette opp et fjell da? 300 millioner år. Ja. Det går ikke liksom på 5 år. Dette er en tilleggsbremsefaktor. Altså, du kan si både vegetasjon og fjellformasjoner og alt mulig er jo med på å styre vinder og klimasystemet, men klimaet vårt har jo utviklet seg i takt med dette, ikke sant, over millioner av år, og det går ganske stille og pent og pyntelig for seg. Her sånn så setter man opp noen konstruksjoner i løpet av veldig kort tid, da, som blir som skaper ubalanse i systemer som har vært utviklet over lang, lang tid. Og en ting er at du bremser vindmøllen, og det i seg selv kan ha negative klimaeffekter, men Det er jo ekstremt ødeleggende for trekkfugler. Ja, for du har jo ikke alltid vært en vindmøllenekter. Nei. Var ikke du utgangspunkt ganske positiv tidligere? Jeg har jo hatt et miljøengasjement siden jeg var 12-13 år. Begynte jeg å bli opptatt av miljøvern og global oppvarming og skogsdøden i Europa på 80-tallet og sånt. Masse av disse tingene var jeg opptatt av. Den skyldtes jo i stor grad kullkraft og svoveldioksidutslipp og sur nedbør som vi hadde i Norge og alle disse problemstingene der. Så tenkte jeg at så klart fornybar energi, det må jo være fremtiden og løsning av det. Og jeg hadde jo et veldig positivt forhold til vindkraft i utgangspunktet, og jeg husker første gangen i 2002 så reiste jeg, i desember reiste jeg ned til Nordtyskland og kom fra Danmark og inn i Nordtyskland i det sola kom opp og morgentåka letta, så jeg de første vindturbinene eller vindmøllene eller hva du vil kalle det
liksom, hvor tåka lett av disse vindmøllene kom fram over noe jordelandskap, og sola brøt gjennom, og så synes jeg dette så veldig kult ut. Jeg tok et bilde av dette her og tenkte, dette er fremtiden, dette er kult. Nå skjer det. Ja. Og så har jo den prosessen gått videre, spesielt i Tyskland, så har jeg reist flere ganger gjennom Tyskland og sett hvor enormt omfattende den utbyggingen har blitt. Da. Hvis du kjører gjennom Tyskland nå, så er det jo mølle på mølle på mølle og blinkende rød lys hele veien. Hvis du kjører fra Nord-Tyskland og til Sør-Tyskland, så ser du blink, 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 blink på kvelden, og hvis du kjører på dagen, så ser du svære møller som vifter i alle retninger overalt. Og de lager støy. Støy, altså sånn at du må ha hørselvern i nærheten til den? Nei, det er jo ikke en sånn intens støy, men det er en sånn javn during hele tiden. Sånn, sånn type lyd. Og det er den delen av lyden du hører, men så i tillegg så lager jo disse vindmøllene infralyd, som er lavfrekvens. Infralyd? Ja, det vil si lyd som er med en lavere frekvens enn vi kan høre med øret. Sånn bikkjer hører liksom? Ja, bikkjer hører sikkert, men kroppen vår merker det også. Ok, så hvordan kan kroppen merke det? Nei, kroppen merker det som en forstyrrelse. Det er ikke ro, det er ikke stille. Og det skaper jo en stressreaksjon i kroppen som er ubevisst. Da, men det medfører jo sånne ting som søvnproblemer, konsentrasjonsvansker, hodepine. Og det har du merket rundt i Vindmølleparken nå? Mange rundt Vindmølleparken, både i USA og sentralt i Europa. Folk som bor tett inntil det, klager over sånne type symptomer, det blir jo så klart ofte bare bagatellisert og kalt for bare noen psykiske inndelinger og tull og tøys, men sånne ting er jo absolutt verdt å ta med i det regnestykket da. For vi mennesker har behov for å få fred. Hvor langt kan den lyden bære, denne infra? Ja, det er jo målt infralyd opp til 50 kilometer fra en mølle. Da. 5 mil? Ja. I luftstrekket? Ja. Det er ganske langt, det. Det er en god beta. Ja, og hvis du da har mølle på hver topp rundt omkring, så er det jo ingen steder hvor du faktisk kan få skogens ro. Og ja, det blir både herifra og langt ned i Stangebygda, da. Roy. Sånn luftstrekke, ja, det tror jeg. Tenk deg, hvis jeg sitter hjemme, jeg bor i Oslo, og når jeg hører Kielferja, når Kielferja kommer inn, så de har jo ordentlig dyp tåkeluring. Ja. Ja, ja. Og det er mye støy i Oslo. Hvis jeg sitter ute på balkongen og Kielferja kommer inn, så hører jeg. Han drar på litt, ja. Jeg bor langt unna. Jeg ser fjorden, men det er en mil unna. Ja, og den hører jeg godt. Den bærer gjennom. Bass bærer veldig langt. Ikke sant? Også her har jeg snakket om enda mye lavere frekvenser. Så du skaper litt støy rundt dette da, rett og slett? Ja, og det er en. Så støyforurensning er en ting, men også det hva du gjør med, i Norge nå er det helt makabert hva du gjør da, i det som er. Ja, altså jeg har sett litt på Facebook nå, det popper jo opp sånne grupper som fotvorter nå. Ja, altså, det er fint det. Ja, men jeg blir litt sånn overrasket, for er det så mange stand de skal bygge nå? Altså, det er ene gruppe sett, etter andre. Har du ikke sett planen da? Nei, jeg har ikke sett planen. Du må bare gå inn og søke på NVE, har jo laget et... NVE? Norges vassdrags- og energi... Ja, et eller annet. NVE. Ja. De har laget en plan over hvilke områder i Norge som egner seg for utbygging, og hvor de planlegger vindkraft. Der nede i Østfold, ganske stort område, og så er det litt rann i Telemark, og en god del på Sørlandskysten, men ekstremt mye Trøndelag er jo, der er jo, hele Trøndelag er jo mer eller mindre bygd ned av vindmøller, og videre oppover langs hele Nordlandskysten, som er den viktigste turistperla vi har, ikke sant? For det vil vi vise frem til folk som kommer i Norge. Det er jo kysten vår, oppover hele kysten, det er blåsere der, og hele kysten oppover, og helt oppe i Finnmark. Og det er også et annet poeng i forhold til det jeg snakket om. Ja, men altså, hvis du lager lokale temperaturforskjeller, ja. Type skreitorsk og sånne ting, den kommer nordover, altså mye av den gytetiden på fisken, så det er veldig bestemt på temperaturer i vann og sånne ting, ja. Så har du på en måte, du kan forstyrre en gyteperiode da.
Ja, det vet jeg ikke hvordan vindkraft påvirker temperaturen i vann. Nei, men hvis du stopper at du deponerer varme før en sånn park, da, og du får varmere områder, så vil de naturlige gyteplassene da flytte seg. Da. Det kan hende, men det kan også skje på grunn av klimaendringen i seg selv. Ja, ja. Så det argumentet der vil jo kunne bli brukt i nesten hva som helst. I en hvilken som helst side av den saken der. Da. Men en annen ting som er absolutt relevant, det er jo nå er det veldig mye snakk om nå som politikerne merker at det blir upopulært å bygge dette på land, ja. Så er det flere og flere som sier ja, men vi må ha vindparkene til havs. Hva koster det å vedlikeholde det da? Altså, skal du ha supply-båt, du skal legge til det, hvor mange dager og timer av året er det brukbart vær som du får lagt til og får vedlikeholdt dette, tror du? Ja, det er ikke mange. Det, er ikke, det blir jo en helt sånn team da, som skal stå og dundre og gå. Det er ganske ressurskrevende, og en sånn mølle er vel, de regner vel med at de vindmøllene varer maks en 20-25, kanskje 30 år. Ja, så må du sikkert ha noe vedlikehold underveis også. Ikke bare vedlikehold, der er det kondemnerbare og klare for utskiftning. Da skal den bort? Da må noen plukke ned dritten, ja. Men jeg skulle si det skal der med... Skal bli entreprenør, jeg tror. Tror det er mange som har tenkt det før, det. Ja, men det er jo helt genialt nå. Vi skal få inn noen kontrakter der. Ja, det er klart at det der er... Skal ta med penger og flytte til et sted om vi ikke har vindmøller? Nå som vi ikke skal bygge oljeinstallasjoner mer, så det er klart at det er lurt å bygge vindmøller. Men det jeg skulle si, det med å bygge store vindparker til havs, da det er jo i forhold til det med infralyd og sånt nå, så er det jo, tenk deg hvordan, en ting er hvordan vind bærer, eller lyd bærer i luft da, men disse vibrasjonene bærer mye lenger i vann. Ja, men der hører du ikke. Og det påvirker sannsynligvis livet i havet. Ja, det kan kanskje gjøre, vet du. Delfinen, og klarer ikke å høre noen. For om dere sender sånne lyder, hører de ikke det? Vall nå. Ja, det blir bare tullalt. Altså, jeg tror ikke at det er noe... Jeg tror ikke at det er spesielt lurt å bygge dette her til havs, eller det blir på mange måter, etter min mening, så blir det en voldsom symbolpolitikk for å vise, se hvor alvorlig vi tar dette store problemet. Jeg kimser ikke av klimaendringene. Nei, nei. Dere fikk jo en liten forsmak på det her nå for under en uke siden her i Brumunddal, kanskje. Ja, at det regner litt. En liten dose med ekstremvær. Ja, ja, men det har vel støtt tatt, har vi ikke det? Ja, men poenget, det er ikke sikkert at det var på grunn av klimaendringer, men det er sånne ting vi kan forvente oss mye mer av. Hvis klimaforandringene fortsetter. Ja. Så det er klart at man skal ikke kimse av det heller, men jeg tror det er et veldig, at dette handler veldig mye om symbolpolitikk i forhold til hva det reelt bidrar med. Hvis vi bygger ut hele Norge med vindmøller, eller vindturbiner, ja. Det er jo veldig mye snakk om hva du kaller det, vindturbiner, og da kan vel den energimengden vi bruker på å offre omtrent hele norske fjellandskapet langs kysten oppover, det forsyner kanskje under 1% av det energibehovet som Europa. Nei, nå kødder du. Nei. Det er så lite. Det var dyst. Ja, det blir tullet å bygge, ja. Det som er et annet paradoks, dette er grunnen til at dette her grønne skiftet i Tyskland oppså, var jo på grunn av at miljøbevegelsen i utgangspunktet på 80-tallet ble veldig, veldig skeptisk til atomkraft da, med god grunn, etter Tjernobyl og sånt da. Så ble det store, store protester. Jeg gikk selv det med sånn klistremerke på ryggsekken og nei til atomkraft og sånt. Mm. Med den sola i midten. Kjørte på. og det ble jo, det ble jo så stort folkekrav at da ble det bestemt at de skulle legge ned veldig mye av atomkraften sin og satse på vindkraft i stedet for. Mm. Og så har de gjort det da. Men så er det at til motsetning til Frankrike som bare har fortsatt med sin atomkraft som før, så har Tyskland lagt ned veldig mye, og så har de bygd ut enormt med vindkraft. Og så er det at strømnettet er ikke lagd for å ta imot full storm og vindstille om hverandre. Det skal ha jevn strøm hele tiden, så vannkraft fungerer veldig greit. Leverer en jevn strøm og en jevn energiforsyning. Mens dette er vindkraftopplegget, det er av og på, av og på, av og på. Og når det er av, så må du bruke noen andre energikilder. Og det har jo faktisk ført til at Tyskland har større utslipp fra kullkraftverk nå enn det de hadde før. Så flott.
Godt jobba. Ja. Det som har overrasket, altså jeg har jo registrert den debatten rundt vindmøller og sånne ting, ja. Og at folk klager på det, men jeg har liksom ikke gjort som nå da, prøvd å sette meg inn i det. Men jeg tenkte bare, hva er det med disse grønninga? Altså der miljøkrisen, altså uansett så blir det gærlig. Først piper de på ditt og piper på datt, og så kommer vindmøllene, og så begynner de å jagge og klage på vindmøllene. Og det var helt til at jeg begynte faktisk da å få litt informasjon. Mm. Og så skjønner jeg at vindmølla, det er jo ikke grønt. Det kommer til å bli dyrere for meg og familien min, det kommer til å bli dyrere for andre folk jeg kjenner som er i næringen, avhengig av strøm. Mm. Og det er ikke, det holder ikke da. Det er i hvert fall det inntrykket jeg sitter at det med nå da. Mm. At det kommer til å bare sørge for at vi skal betale enda mer i strøm og nettavgifter og diverse. Mm. Ting blir dyrere for forbrukeren. Mm. Og så ender vi opp med noe et eller annet som moser naturen vår oppover attåt. Mm. Og at de ikke klarer å levere sånn, den jevne strømmen da. Mm. Jeg tror liksom at jeg tenkte hvorfor skal de klage på så vindmøllen? Mm. Tenkte at nå er det sånn at du må ta en kule for teamet da. Du skjønner at du synes fjellet er fint liksom, men når du skal ha ting grønt da, så får du tåle vindmølla. Mm. Og da ble jeg litt overrasket når jeg fant ut at det var ikke så grønt allikevel med den vindmølla. Nei, for veldig mange bruker dette her not in my backyard argumentet. Ja, ja, ja. At vi må ta en støyt via. Greit at vi må ta og bidra. Vi er litt ute og kjøre på den planeten her. 7,7 milliarder mennesker har vi blitt. Når jeg var guttunge og begynte på skolen, så lærte jeg at det var 4 milliarder mennesker på jorda. Mm. I løpet av min levetid er vi dobbelt så mange. Det er klart at, og det går, og i tillegg så har hver enkelt økt forbruket sitt nå også, så vi har jo i løpet av noen generasjoner nesten brukt opp mulighetene for å leve her. Men når du sier, vi er jo så himla mye mennesker, og så skal vi være så utrolig flinke i Norge. Ja. Vi skal bruke skattepenger, vi skal bruke tida, vi skal bruke energi på det. Ja. Datteren min pratet senest med, hadde brukt noen uker på skolen, som har drevet og laget noen miljøgreier. Ja. Blant annet da de på en måte har vært oppmuntret da, til å mene at vindmøller var bra. Da. Ja. Så jeg hadde en prat med hun etterpå, så ja, dette, hvordan kan dette stemme, pappa? Liksom? Ja. Det er greit at vi skal ikke slenge plast i vann og sånne ting, altså vi må bruke huet opp i det, eller vi må prøve å finne løsninger som er bedre. Ja. Men mange mennesker er vi i Norge? Vi er vel mellom 4 og 5 millioner. Ja, og så ser vi India og Kina eksempelvis. Ja, der er jo over 1 milliard, ikke sant? Per land, ja. Ja. Ja, og da tenker jeg liksom, ok, hvor er det største utslippen? Er det rundt Mjøsa her, eller er det... Nei, det er ikke noe hvis jeg lurer på det. Nei. Så, hva skal vi gjøre med det da? En ting er å prate på sortering av grismat og papir og plastikk her. Ja. Men hva hjelper det liksom, i Bangladesh? Ja, bare du sørger for at plasten går til forbrenning, så han ikke blir resirkulert og havner ut i miljøet på nytt. Det er mitt argument der. Hvis vi skal gjøre et lite bidrag på plastproblemet, det er en... Ja, du mener plastikken skal bort? Nei, jeg mener plast er et problem. Ja. Og jeg tror ikke vi kan løse plastproblemet gjennom resirkulering av problemet. Nei, men kan vi løse noe som helst på å resirkulere noe her i Norge? Altså er det verdenspolitikken som må tas tak i, ikke vindmøller? Nei, men det føles jo godt da. Det føles jo godt. Ja, men er ikke det bare å kjøpe seg god samtidig at det gir 100 kroner til Røde Kors og sier at ja, men jeg er et godt menneske. Så holder folk i gang med å sortere søppelassi og så tror at dette her bare fortsetter å putte plasten. Det er bare spill for galleri. Bare putte plasten i en blå pose. Ja, hva tror du om Bangladesh da? Alt grønne, går rett i hjelpe. Så går dette her fint da. Ja. Dette kommer til å gå veldig bra da. Det gjør ikke det, vet du. Vi er 5 millioner eller noe, ikke sant? Men sorter det organiske, for det kan brukes i millioner av år. Det trenger naturen, men sørg for at plasten forsvinner ut av kretsløpet. Det er mitt argument. Ja. Det er mange som sier at han er en tulling som sier noe sånt, men for det er jo helt politisk ukorrekt. Men jeg var ivrig plastsorterer i mange år. Jeg tenkte, hva ender den plasten som jeg sorter med? Jo, den ender opp som billige plastprodukter, så folk vil bruke enda mer lettvint plastsekker, for det er ikke noe kvalitetsplastprodukt. Så den blir resirkulert da? Og du kan bare resirkulere plasten en 4-5 ganger. Og da er det ikke, går det ikke mer? All plast som produseres ender i miljøet før eller siden. Ja. Hvor, i en eller annen form. Ja, men hvorfor ender det i miljøet? Ja, hvor skal det edlene skje nå? Brenner det da? Ja, da ender det i miljøet som avgasser, og det tror jeg er mindre belastende enn som mikroplast. Ja.
Ja. Så det, men det som er problemet at hvis du mener at plast, nå er vi over på en annen diskusjon. Ja, en dritt, vi kjører. Men hvis du mener at plast er et problem, ja. Så kan vi ikke holde på sånn som vi gjør nå, hvor plastindustrien nå har planlagt med en 50% økning av plastproduksjon de neste 20 årene. På global sammenheng. Mm. Og så river vi oss i hår og prøver å forhindre at barn dør av å spise plast, og at vi synes det er så forferdelig trist at det ender opp med å bli mye mikroplast i miljøet. Hver eneste kilo plast som blir produsert, den er pinet og nødt til å ende opp i miljøet, for vi har ikke noen andre steder. Men hvordan blir det mikroplast? Ja, det er bare... Ja, for eksempel hvis du vasker flisgenserne, så blir det jo hver gang du vasker, så blir det noen mikrofibre som blir med vannet ut. Og hvis du, det er jo fysisk slitasje. Så der blir det mikroplast? Ja. Nå leste jeg denne uka her at de hadde jo målt, var det på Svalbard, 14 000 partikler med mikroplast per kilo snø eller noe. Det er helt vanvittig. Det er spredt rundt i hele kloden. Men uansett, det er greit. Sånn er det, men hvis vi tenker at vi skal løse det problemet, så løser vi ikke det problemet med å øke produksjonen og fortsette å resirkulere plast. Nei. Men, det sier seg selv, det. Men hvor mye av det problemet får vi løst på norsk jord? Nei, det får vi ikke løst på norsk jord i det hele tatt. Vi får, For vi er ikke de største svina. Nei, men det er på en måte en del av gamet at hvis vi skal løse det, så må vi gjøre det sammen, da. Jo, men jeg føler at allerede så ligger vi langt foran veldig mange andre land, da, ikke sant? Det er jo der Norge er, at vi har litt ambisjoner om å vise resten av verden hvordan vi kan komme. Hvem er det som bryr seg om hva du og jeg gjør nede i Bangladesh, da? Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det er mange. Jeg tror det er det som er mye av motivasjonen til at vi skal vise at dette kan vi få til med å resirkulere og sirkulær økonomi og sånt. Nå, flott med sirkulær økonomi, fordi det som egner seg for det, men jeg tror ikke at hvis ambisjonsnivå er å løse plastforurensning, så får du ikke til gjennom å resirkulere det og føre det tilbake inn i kjeden. Nei, det er mulig. Jeg har ikke satt meg inn i plastgreiene i hele tatt. Jeg bare vet at jeg har sett noen bilder på internett at det er liksom digre havområder som er bare dynget med plast. Ja, og det meste... Det er dårlige greier. Men det går ikke at det plukker opp at det er laget en sånn monsterbåt som... Det er klart at den plasten må jo samles opp, og så hvis vi skal løse det problemet, så må plasten samles opp, og så må den lagres på en eller annen fornuftig måte. Jeg har sett noen sånne veldig, veldig smarte forslag til hvordan vi kan løse plastproblemet og male den opp til småpartikler og lage asfalt. Det blir sikkert kjempefint når du kjører med pigdekk oppå. Ja, ikke sant. Men du, nå skal det være litt, sånn der, litt Star Wars her. Altså når det er så mye glupe folk, det måtte ha gått an å lage en eller annen luftsluse av noen slag, så du kunne bare kjørt store mengder, altså hvis du hadde digget plast, og så fått det bare ut i... Ja. Universet. Dumpa det ut i verden. Ja, men i utgangspunktet så er jo karbonforbindelser som plast. Plast er jo olje, ikke sant? Ja. I utgangspunktet er jo karbonforbindelser veldig verdifulle ressurser, da. Ja. På hvilken måte tenker du da? Nei, det er jo, egentlig så er jo alle hydrokarboner, olje og kull og diamant, for den saks skyld, det er jo bare en annen. Alt dette her er jo egentlig vanvittig verdifulle ressurser. Det som er problemet er at vi har brukt det helt ukritisk i 250-300 år. Mm. Så lenge? Ja, og jeg tror våre etterkommere, de kommer til å bare klø seg i hodet og si, å, dette brant dem opp, ikke sant? Mm. Ja, for de har... Så olje og disse produktene her, det er jo et fantastisk utgangspunkt for å lage noen produkter av det. Mm. Men vi må jo, for en ting er at vi må ikke produsere dette her med den hastigheten vi produserer nå, og vi må produsere produkter som ikke, vi kan ikke bare pøse ut oljeprodukter. I miljøet. Nei. Det må jo begrenses. Ja, men også skal vi få til det. Altså, hva gjør vi? Altså, hvor mye skal jeg som privatperson betale i skatter og avgifter? Hvor mye skal man bruke av mine og dine og alle andre sine skattepenger på type miljøprosjekt? Per nå, så har de da tatt en god slump av sparegrisen til det norske folk, og klemt de etterhånd som de ikke har fått til i Tyskland, eller England, eller Danmark, eller Australia, eller eksempelvis USA. Noe som de sier at dette har vært dårlig butikk, det funker ikke, dette er ikke et sånn grønt trumfkort. Og så bare brenner de av denne, og så samtidig så skal jeg da få trøbbel med søppelmann hvis jeg ikke sorterer riktig. Mm. Ja, ja. Men jeg har lyst til å løfte det opp på et litt annet nivå, jeg. Ja.
Og jeg tror at det, og det mangler fullstendig den diskusjonen. Egentlig så vi, hvis du tenker globalt. Ja, ja takk. Ja, så menneskeheten snart nødt til å ta diskusjonen om, som går på rammer da, hvor mye, og det handler om hvor mye energi kan vi tilføre dette systemet uten at det går ut av balanse? Ja. Ja. Og hvor mye energi kan hvert enkelt menneske få lov til å bruke? Og totalt, at vi må sette noen... For nå er jo bare å pøse på... Du får et sånn kontantkort med energi. Vi har jo på en måte noen... Vi lever jo i en økonomi da, som ikke har noen begrensninger i forhold til hvor mye energi vi kan kjøre inn i systemet. Og den nasjonen som kjører mest mulig energi inn i systemet, den vil da være mest konkurransedyktig og vinne dette her reset. Ja, ja, med å bygge ut ting og... Ja. Og det er jo... Vi har jo levd i en sånn... Et kappløp som alt handler om at det skal gå fort og sånt. Men ja. Nå har vi nådd på en måte... Jeg tror sivilisasjonen vår har nådd et punkt når vi er nødt til å på en måte roe litt ned. Tror du det? Ja. Ja. Det er, de sa ikke det for 20 år siden, eller 50 år siden, eller... Jo. Da begynte det kanskje noen å tenke på det, men det er ganske åpenbart at nå begynner vi å nærme oss et punkt hvor vi må gjøre et skifte. Ja, men det er jo liksom der alltid, i hvert fall sånn som det er naturlig, det er sånn sikkert når Henry Ford har begynt å produsere biler på samlebånd. Ja. Altså, vi har jo hørt det mange ganger, men er vi virkelig nær punktet nå, tror du? Ja, det tror jeg. Nærmere nå enn vi var? Ja, det er. Er det ikke Al Gore som sa at Aker Brygge skulle ligge under vann for 20 år siden? Ja, det er mange som lager krisescenarier og sånt, men det er ikke så veldig vanskelig å se at en del av ressursene ikke klarer å holde tritt med vårt tempo. Ok. Så det er ikke bare noen sånn krisegreier, altså, sånn, altså når folk sier... Altså, jeg liker egentlig... Jeg tror kanskje det vi har vært igjennom i vår sivilisasjon, det vi har vært igjennom har vært en nødvendig fase. Ja. For å utvikle en sivilisasjon til et visst punkt. Ja. Du kan nesten sammenligne med et frø som spirer, ikke sant? Det handler bare full fart opp, og etablere infrastrukturen, rotsystemet, fotosyntesen kommer i gang, og når på en måte systemet begynner å bli sjøbevegende, så handler det ikke om eksplosiv vekst lenger, da handler det om å bygge styrke og fleksibilitet og opprettholde, men veksten fortsetter, men det er liksom ikke, det handler ikke om... Det går rolig, og det er harmonisk og fint. Mm. Og jeg tror at vi har ikke skjønt det helt enda, som enkeltindivider og som samfunn, at vi er nødt til å snu litt på måten vi skaper den veksten på. For jeg tror ikke veksten kommer til å stoppe opp, men den kan ikke følge det tempo. Mm. Og det er det som er... Det som er vi blir jo bare i forbruket, det er helt tullete. Jeg bare ser mitt privatliv, det er jo helt koko som jeg driver på. Det er jo helt sånn ukritisk bruk alt. Vi er jo stress. Folk blir jo stresset av dette tempoet. Jeg tror ikke at livet nødvendigvis kommer til å bli så mye dårligere hvis vi roer ned og nøyer oss med litt mindre og sånt. Og det, men akkurat hvordan det skal gjøres praktisk, det er ikke så lett. Men det er kanskje greit å begynne å tenke tanken. Ja, og jeg tror at det første man må gjøre da, det er å legge noen klare begrensninger for hvilken mengde energi vi kan kjøre inn i systemet. Og jeg tror også at vi bør tenke ressursbasert økonomi da. Mm. I stedet for at du får betalt penger som bare er en abstrakt verdi, så kunne du fått lov til å forvalte en konkret energimengde. Mm. Ja, og da, hva ville du valgt da? Da ville du valgt effektive løsninger da. Ja, problemet der er på en måte at noen type produksjoner har vanvittig mye mer energibehov. Ja, det ville du ikke kjøpt da. Nei, men altså, om det er en som driver mekanisk da, og sveiser opp ting ordentlig, altså, noen må jo... Vi må jo lage fabrikker, men da vil det bli veldig dyrt for dem, kontra avisen trenger bare strøm til mikrofonen. Ja, men da hvis produktet han produserer er noe vi trenger, ja, så vil vi måtte betale den energimengden til han. Ja. Og da hvis noen kommer opp med en løsning som bruker halvparten så mye energi, hvis det er en smart ting, så hadde du valgt det produktet selv. For på den måten så ville vi fått fram en forbrukerkultur da, som hadde vært bevisst på ressurser når det går å plukke hvor mye, ok, går i butikken da, så må du betale kilokalorier for hvor mye koster å skaffe den biffen. Ja. Det hørtes litt sykt ut. Nei, men men det er ikke noe sykere enn at du betaler penger. Nei, penger er jo sykt, det er jo for så vidt. Ja, men det er bare å snakke om at hvis vi får inn et ressursregnskap i økonomien da, da sier det seg selv at vi kan ikke tro at vi har helt ubegrenset med ressurser. Nei. Men kunne ikke i stedet, altså, det som gjør at vi bruker mer energi da, ja,
er jo at, at vi verdensbasis ikke har lagt noen begrensning på hastighet, hvordan vi formerer oss som folkegrupper. Skulle, er det en tanke å tenke liksom, at det er ikke greit at, at vi har 8 barn hver av oss? Liksom, at, altså. Men hvorfor tror du vi har blitt 7,7 milliarder mennesker? Hva er den viktigste faktoren til det? Antageligvis fattigdom. Nei. Nei. Folk blir ikke flere av å være fattige. Gjør de ikke? Jeg ser også som fattig land, så er det lett for å få fryktelig mye unge, for at de vil bygge seg opp en arbeidsstand under seg. Men det som, er, det, som er, det som gjør at vi har blitt... Før den industrielle revolusjonen så lå jordas befolkning ganske stabilt på litt over 1 milliard mennesker. Okay. Og det hadde vært ganske stabilt, forsiktig økning opp gjennom tusenvis av år. Mm. Jeg mener millioner eller flere tusen år, så var det ganske stabilt da. Og etter den industrielle revolusjonen så har den kurven bare gått rett opp. Ja. Og egentlig så er... Det er for at det ikke leger gjør jobben deres blant annet også. Det bidrar litt, men det hjelper ikke om vi får... spedbarnsdødeligheten går ned, og hvis færre dør av infeksjonssykdommer, hvis det ikke finnes mat. Nei, det. Så det viktigste, mest grunnleggende, er at matproduksjonen på jorda har gått opp. Mhm. Og vi er bare en del av et energiregnskap, så vi er jo biomasse. Ja, men Kina hadde jo en sånn enbarnspolitikk over lenge tid, nå tror jeg de har sleppt opp det. Ja, det fungerte jo et veldig lite område. Det er klart at man kan få det til, da. Men det som er på en måte... Altså det kan være sånn at du får barnetrygd på ja. Altså klart nå er ikke alle land som har det, da, men at du på en måte gjør på en eller annen måte at det i hvert fall ikke øl og oppunder at vi skal produsere masse barn helt ukritisk, da. Det er flott det, altså, om de får til det, men det har ikke... Men det må være en enklere løsning enn for da vil jo det generelle forbruket også gå ned. For det som gjør at vi har et så høyt forbruk nå, er jo at vi har blitt så himla mye mennesker. Ja. Jo mer mennesker, altså hvis vi er 7 milliarder nå, og hvis vi er 14 milliarder, så vil jeg si at vi har dobbelt så mye energi. Mm. Hvis forbruk. Alle bruker det samme, ja. Ja, stort sett, og de fleste land streber etter... Prøver å hente oss inn. Ja. De fleste... Ja, og da vil jo den energigreia gå enda høyere opp da, ikke sant? Når de andre landene får tak. Ja. Ja. Nei, men vi har endt opp med å bli 7,7 milliarder mennesker på grunn av det høye energiforbruket. Ja. Hvis du sier det industrielle landbruket, det er det som klarer å fø oss så effektivt. Ja. Energiregnskapet i det industrielle landbruket, det er negativt. Okay. Det vil si at du bruker flere... kilokalorier inn i å drifte det enn det du får ut av mat. Gjør det? Ja. Men det er bare for at vi har det store på... Vi kan bare pøse på med olje. Jeg trodde liksom at Gala nå har større og større jordteiger og driver mer og mer effektivt, at de får liksom mer ut av... Ja, det krever så mye. Alle maskiner, all distribusjon, logistikken og alt mulig. Ja. Det gjør at energiregnskapet, hvis du ser på antall kilokalorier som du bruker på å produsere mat, ja. Det er negativt. Det er fakta, altså? Det er negativt? Ja, det er kjent. Så dette her, sånn kan vi bare holde på så lenge vi kan... Altså er det negativt, så går det gærlig snart. Ja, men det er ikke noe... Det har man tall på, ikke sant? Ja, det er bare en måte. At det koster mer energi å produsere og distribuere på den moderne måten som vi gjør nå, ja. enn det vi får ut av energi i form av mat, da. Sånn kan vi jo få det til, fordi at vi kan pøse på med ekstra energi, ikke sant? Mm. Traktoren, når vi bare fyller på med bensin, så er det jo mye mer effektivt enn den hesten du hadde for 100 år siden. Ja. Så utbytte i form av mat er jo enormt mye større. Men liksom, hvis du ser på hvor mye energi vi får ut i forhold til den innsatsen vi legger inn, da, så er det negativt. Mm. Og da sier det seg selv, hvis vi skruer igjen, hvis det er tomt for olje, så klarer vi ikke å produsere på den måten der. Nei. Og jeg tror at dette her med befolkningsvekst og sånt, og det kommer naturen til å ordne opp uansett hva vi gjør eller ikke. Ja, det balanserer seg. Ja. Men du har jo tydeligvis ikke gjort det nå, da. Vi har jo økt med brutalt. Fortsatt på vei oppover og optimistisk. Og men vi må jo finne en eller annen, altså verden må jo komme til enighet, det skjer jo ikke da, men altså, burde ha gjort da, komme til enighet for etter befolkningsvekst, og så fått det litt under kontroll. Ja. For du har jo visse
kulturer ja. som har på en måte som tradisjon mm. at vi skal ha fem barn oppover. Ja, vi var jo der. Og det er veldig dumt når, når landet ditt... Vi var jo der for 100 år siden selv. Ja, ja, men hvis landet ditt ikke har økonomi eller mat mm. til å brødfø, altså det er utgangspunktet på grensa til å ikke være bra å bo i det landet, mm. og så svarer du da med å øke produksjonen av folk, så blir det enda flere tomme mager da. Mm. Jeg har ikke skjønt helt det... Nei. Jeg har ikke skjønt helt prinsippet. Nei. altså, har jeg det tøft økonomisk det, nå, og sliter med å brødfø de to døtrene jeg har nå, da, ja. så finner jeg det svært lite logisk å banke på en par unger til. Ja. For jeg vet at da blir ikke situasjonen bedre. Nei, men det er jo litt annerledes i de landene, for der bidrar hele ungeflokken til, til storfamilien med å skaffe mat på bordet, ikke sant? Ja. Og det er, men du må jo ha mer mat på bordet også, så det blir jo et minusregnestykke der også. Hvor mye kalorier bruker det barnet på å hente den maten de tar inn? Det er klart at det regnestykket der, det går ikke opp etter hvert det heller. Nei. Men hvis du skal se på hvilken deler av verden som er mest overbefolket, mm. så er jo det Europa. Ja. Det er her vi, har den tetteste, den høyeste befolkningstettheten, og her vi bruker mest ressurser i forhold til... Nei, må det være i Kina eller et eller annet? Nei, jeg tror... Ja, det er milliard kineser jo. Ja, det samme, ja, men det er sånn, da, hvis du ser på verdens del da. Ja. Det er klart du finner områder i andre deler av verden med høyere befolkningstetthet enn i Europa. Men hvis du ser på verdensdeler, mm. så er Europa den verdensdelen som har helt klart høyest... Hvem mener du er det største klimaverstingen da, i verden? Hva er den største klimatrusselen du, i boka di? Hva er det du, hvis du kunne få bestemt, hva ville du ta tak i fortløpende? Hvem som er det? Tenker du på hvilket land? Eller hva, enkelt ting eller... Hvor er det største klimaproblemet? Nei, jeg tror klimaproblemet skyldes at vi bruker for mye fossil energi. Da. Ja, så vi som brenner diesel og olje. Ja. Det er jo kull, gass og olje. Som, men ikke bare det. Jeg tror at det, selv hvis vi hadde løst fusjonsgåten, da, altså, det er det samme i atomkraft så har du fisjon hvor du spalter tunge isotoper ja. Plutonium for eksempel og så får du et energiutbytte ganske høyt energiutbytte ja. Og så ender du opp med noen avfallsstoffer som er ganske problematiske å håndtere i de fleste tilfellene så har du en annen prosess det er den samme som foregår på sola mhm hvor du tar to hydrogenatomer og smelter de sammen til helium, og da får du et enormt mye større energiutbytte. Og så har du på en måte potensielt helt ubegrenset. Du kan bare hente hydrogen fra havet, ikke sant? Og gjøre noe med det, så får du vanvittig. Ja, hvis du kunne løst teknologisk, hvis du kunne løst den, så hadde vi hatt helt ubegrenset med energi på jorda. Men hva blir baksiden av den bruken av energien? Du kaster den til seg noen søppel? Ja, det blir jo helium da. Men, nei, helium er det ikke snart topp for det nå? Ja, så vi har fått enda mer helium, men det som hadde poenget er at hvis vi hadde løst en sånn teknologisk utfordring da, for å dekke et energibehov, så kunne vi sagt, oi, nå har vi helt ubegrenset med energi, selv om vi hadde, og den er helt ren, det, biproduktet er helium liksom. Det må være noen gluping som klarer å fikse dette der. Ja, det prøver man å, det har man holdt på. Er det oljeindustrien og det tunge industrien som bare holder dette tilbake? Det er vanskelig, for du må ha et enormt høyt trykk, okay. Og du må ha en enorm temperatur, okay. For å få til det samme som skjer i senter av sola. Ja, det sier seg selv, sola er ganske bøs. Det er ikke bare å lage en sol. Men det er jo mange som... Det kan være at vi får det til etter hvert, men selv, og mange som drømmer om det, og selv hvis vi hadde fått til det, så måtte vi ha begrenset den bruken av energi, for hvis vi hadde kjørt på helt ubegrenset, så hadde jo jordkloden begynt å gløde etter hvert. Ja. Så vi er uansett hvilke kilder til energi vi bruker, så er vi nødt til å legge noen begrensninger på oss, for dette systemet, det tåler ikke å bare... kjøre full gas. Men det er veldig mange som konspirasjonsfolk som også mener det at, eller har teorier rundt det, at på en måte den energigiganta vi har rundt i verden holder nettopp lokk på sånne typer løsninger. Det kan hende. Det kan hende at det er mange som har interesse i at man fortsetter som før.
Ja, for det var, vi, hele landet vårt er jo basert på at vi skal fortsette å tjene penger på olje, men jeg er ikke så veldig opptatt av om det er konspirasjonsteori, eller de konspirasjon, og hvordan det der henger sammen. Men du kan si, er vi klare for, er vi som sivilisasjon klar for å håndtere en alternativ teknologi? Da, jeg vet ikke om vi er det, for at det, da må vi først skjønne at vi må brukes med noen begrensninger da. Og hvis vi ikke klarer å lære oss det med de rammene, hvor mye vi kan kjøre, hvis vi ikke har lært oss å respektere de grensene, så vil det være enda mer katastrofalt hvis vi hadde fått tilgang til helt ubegrenset med energi. Mm. Så det er det første vi må få på plass, rammene for energibruken. Og så kan du begynne å diskutere løsninger. Og så lenge det er økonomi, det tror du vi får de rammene da. Og så kan du ha kanskje noen vindmøller her og der, og så kan du ha litt vannkraft, og så kan du ha litt solenergi. Etter min mening, minst mulig fossil energi da. Problemet er jo så lenge det er økonomi, det, så er det ingen, dem som, det vil alltid være noen som ønsker å tjene penger på energi. Energi er jo veldig, veldig viktig. Og få de rammene inn, det skal jo veldig, veldig mye til da. Ja, det ser du bare nå på det vindmøllegreiene, og så jeg tenker som hvis en tredjedel av det du og han forrige jeg pratet med om vindmøller er sant, ja, så er det nok til at vi skulle ikke tatt de her vindmøllene engang. Nei. Ikke sant? Men da likevel så har det skjedd. Altså, ja. Hvem er det som har klart å forklare dette på en så fornuftig måte? Hvordan argumenter har de hatt for at vi skal bruke så sinnssykt mye tid, penger og energi på å skape de vindmøllene? Ja, men det har vært en tålmodig prosess. De har brukt argumentasjon over lang tid, og de har gode... Hvilken argumentasjon bruker de folka da? Nei, de har jo brukt argumentasjon om at dette er miljøvennlig. At det er det vi trenger. Ja, men ljuger de da til folk? Nei, jeg tror de har gode intensjoner. Jeg tror de tror på det selv. Ja, men det er det ikke så vanskelig å forstå når jeg hører deg prate på det her, at... Ja, men det å de har jo en langt bedre utdannelse enn meg. De burde i hvert fall forstå det dumt, ja, eller er det jeg som er nesnødd og spiser alt rått? Hvis du har jobbet med en hypotese og en teori og en sammenheng i mange, mange år, investert 25 år av livet ditt, og til og med plassert sparepengene dine i fremtidens grønne miljøvennlige løsninger, så skal det litt til å ombestemme seg. Det er ikke så lett. Ja, men de har da vel barnebarndom også, som ønsker at skal... Ja, men jeg tror at det er dette som skal til for at barnebarnene skal vokse opp. Ja. Jeg tror ikke at de som setter opp vindmøller langs kysten er onde mennesker. Jeg tror de har beste intensjoner, men jeg tror dessverre at de ikke har så bra perspektiv på hva det der faktisk fører til. Det er ikke den fremtiden jeg ser for meg. Jeg vil gjerne gå opp i Rendalen, rundt Rendalssølen, og fortsatt se utover et fjelllandskap hvor det ikke er vindmøller i alle retninger. Ja, og det skjønner jeg veldig godt. Jeg skjønner veldig godt at folk ønsker det også. Men ja... Nei, jeg fatter ikke. Hvis det er medfør riktighet da, dette her nå, så fatter jeg ikke at da utdannede mennesker og politikere har vedtatt at dette skal vi satse så mye kroner på. Det høres ikke helt, helt hinsidig vilt ut. Ja, men politikere er ikke nødvendigvis så smarte. De er flinke til å snakke. Ja, men de må jo ha noen glupinger rundt seg da. Ja. De vet hvordan... De har lest fyrsten og vet hvordan de skal håndtere makt. Noen må jo kunne den kunsten også. Men de fleste politikere kjøper jo argumentene til de rådgiverne de har rundt seg. Og hvis du bare plasserer de rette rådgiverne rundt politikerne, så vil jo politikerne følge det de rådgiverne sier. Og det er jo sånn alle med lobbyister og sånt, og det er jo sånn de jobber målet. Er det ikke noe regulering på hvem som kan være lobbyist? Er det ikke noe filter der liksom? Du utsettes for det hver dag du også. Når du ser på TV, når du ser på nyheter, så er det klart at hvilken informasjon du får, det er ikke tilfeldig det. Den er jo filtrert. Noen mener at det er det folk skal vite. Det er jo akkurat det som konspirasjonsteoretikerne... Det blir jo litt som her da. Så fikk vi litt rann pest, det var en som retwitteret litt rann på at vi var nesnødde, så nå har vi dratt inn Kent Andersen her og pratet liksom at vi burde gjort research og sånne ting. Så tenker jeg,
Ja, men hvis ikke alle får snakke, ja. Hvordan skal vi lære noe da, hvis ikke jeg er villig til å høre på din kunnskap? Mm. Ja, det er jo mange tendenser i verden til at akkurat det der blir undergravd, rett og slett. Er i ferd med å stramme seg til nå, da. Hvis du ser nå på... Nå begynner vi å skjære ut. Ja, nå skjærer går det. Men nå er det jo både Facebook og Google og mange nå, så er det jo veldig tydelig at de begrenser en del type informasjon som ikke de aksepterer som riktig og sann. Og da har du på en måte havnet i et spor hvor det er noen få som definerer en sannhet. Og det har tidligere vært styrt av på en måte nyhetsbildet og ja, NRK og det noe grønne før. Det er mye lettere å kontrollere dette her for 20 år siden. Ja. Jeg hører jo noens krisehistorie, men sånn utgangspunktet på sosiale medier, så synes jeg at det er, altså veldig mange slipper med ordet til der, sånn at du ikke direkte driver med hats, eller, ja. Altså, eller hets eller hat, eller, altså, så holder det ganske edrulig, da, så slipper det mest igjennom. Ja, vi har jo masse eksempler på at det ikke er uproblematisk at alle får lov til å slippe til ordet, og hvis det ikke er... Men det er lettere nå i dag enn før, da, for ja, du slapper jo ikke inn på 21-nyhetene med ordet ditt. Vi har jo fått kjempemuligheter til å spre hva vi mener til hele verden gjennom digitale medier, men det krever jo at vi har litt respekt for hverandre, og at vi har litt folkeskikk, da. Ja, ja, og det er jo riktig, synes jeg, at vi skal jo ha folkeskikk opp i det hele. Ja. Så det er jo, men klart, hvor går den grensa? Der det føler at det blir kontrollert, men jeg føler at kanskje den tiden vi er inne i nå er langt friere enn det var for type 20-30 år siden. Ja. For da satt det enkelte redaksjoner og bestemte hvordan ja. Nyhetene skulle være. Ja, jeg synes den grensen er ganske lett da. Ja. Å forholde meg til, og det er at enhver må kunne si akkurat hva han tenker og tror og mener. Ja. Men grensa går med en gang du begynner å snakke, blander deg inn om hva andre tror eller mener eller tenker. Hvis du bryter den grensa mellom individer, da, eller den ego-grensa, hvis du bryter inn og mener at noen andre sier er tull og tøys og holder på sånn, så de fleste gjør jo sånn. La folk få snakke, selv om jeg måtte mene noe som er tull og tøys, ok, Så får jeg til å si tull og tøys, da, så kan folk klø seg ut og si, ja, det var kanskje noe av det han sa som hadde noe for seg, men det meste var tull og tøys, og så fikk jeg lov til å si det. Ja. Og så ferdig med det. Men det krever jo at da må vi ha respekt for hverandre. Vi må ha respekt for at vi kan ha forskjellige verdier, vi kan ha forskjellig tro, vi kan ha forskjellig mening, vi har forskjellig oppdragelse, vi har lært forskjellige skoler alle sammen, og livets skole er forskjellig for alle. Og da må du respektere den grensen mellom du og jeg, da. Mm. Og hvis vi lærer oss det, så kan du egentlig folk få lov til å si alt mulig. Mm. Ja, for jeg føler at det er viktig. Så lenge de sier det på vegne av seg selv. Ja. Men med en gang jeg begynner å uttale noe på vegne av deg, da kan det hende at du blir litt hissig, for da begynner jeg å komme inn med tolkninger, ikke sant, om at August, han sa det at... ja, og så husker jeg litt av det. Ja, men det er veldig fort gjort, ikke sant? Ja. Og vi har jo noen sånne fundamentale svakheter vi alle mennesker i, altså. Mm. Vi gjør mye feil da, på dagbasis. Ja, og så er det mange som etter min mening har kanskje litt lett for å ty til ekstrem... gå til det ekstreme, da. Ja, det ekstreme kan jo være... Er det en krampetrekning for å bli rett og slett hørt? For at hvis de snakker normalt, så er det ingen som hører dem, så må de si noe ekstremt, eller så kommer de ikke til å bli skrevet med avisa likevel? Jeg vet ikke, men hvis du tenker på for min egen del, så kan jeg trekke et resonemang til det ekstreme for å gjøre en problemstilling eller en konflikt tydelig, da. Mm. Og da kan det bli klart for meg hva det handler om. Ja, ja. Men målet for meg er ikke å være i en konfliktsituasjon. Nei. Men jeg kan forstå noen sider av en sak ved å trekke argumentasjonen til ytterpunktene. Provosere litt, for da får du også gode argumenter tilbake igjen. Det bør jeg ikke si til noen. Det tankeeksperimentet kan jeg gjøre selv.
Men når jeg har beveget meg ut til det ekstreme, så handler det ikke om å være i en tilstand hvor jeg er i en sånn enorm konflikt. Da må jeg samle meg igjen. Så, ja, det var jo litt interessant å trekke det resonemanget helt ut i ytterpunktet for å se hva jeg fant der. Ja. Men noen trives jo veldig godt da i den Ja, i en diskusjon som jeg kan kanskje ha med deg da, vi sitter på kaffebordet her etterpå Lonto, så kan jeg ta meg selv i at jeg blir ekstremt uenig av det du sier. Nummer en, for at det er gøy å ha en diskusjon. Nummer to, så føler jeg på en måte hvis jeg pusher deg litt lenger, så får jeg også lært veldig mye tilbake av deg, for jeg får liksom pirka litt ordentlig på det, og så blir du rødlet i Kina, og så kommer du med noen gode argumenter. Som jeg klarer å forholde meg til. Så ikke alt blir bare sånn der politisk svada. Det er for polarisering, så tenker jeg for og imot, ikke? Argumentasjon og polarisering, det skaper jo et spenningsfelt, ikke sant? Og i det spenningsfeltet så kan det skje noe spennende. Ja. Det kan føre til noe, men målet er ikke å stå der på hver sin side. Nei, målet er jo å komme. Målet er å få til at dette her blir til en, at det skaper noe nytt, da. Men det er farlig å dra ting veldig ekstremt. Det har vi mange erfaringer med i historien. Ja, og spesielt nå i dag, da, sånn alt kan klippes og limes og peises ut på sosiale medier for 100 000 av mennesker på bare noen få sekunder. Ja. Og så bare tar du på en måte ut bruddstykker av et eller annet, og så har du ikke fått med deg. Det samme kommer vi til å prøve her etterpå, kanskje i en teaser for at vi ønsker at folk skal høre noe. Så tar vi kanskje ut der du eller jeg sier et eller annet som er litt ekstremt, fange oppmerksomheten, får dem inn. For at de da på en måte skal se, ok, her var det litt tempo, her var det noe som var interessant som ble sagt. Jeg har ikke lyst til å sitte og se på at jeg sitter i lotus-stilling og... I to timer. Nei, det er jo ikke så, han lærer ikke så mye av det. Nei. Men selv om det er kanskje... Det er sunt. Ålreit å være der av og til også. Ja. Men for at folk og ikke minst meg selv skal kunne få, jeg synes det er veldig interessant å få forskjellige typer argumenter, og jeg har ikke hatt noen her ennå som på en måte argumenterer veldig sterkt for vindmøllene. Nei. Og hørt de tallene der. Men det som er litt interessant å prate om det her er jo det, hva kan du gi meg av holdepunkter, altså hva bør jeg ta i betraktning når jeg skal ta et standpunkt til ja eller nei til vindmøller? Ikke for at det hjelper så mye, for det virker som regjeringen er dritere hva jeg tenker. De har tatt et standpunkt for meg. Men hva skal folk tenke på? Hva må de tenke over når de skal ta stilling til dette der? Jeg tenker det aller viktigste er om det er folk må gjøre seg opp en mening om det er verdt å offre all den naturen, urørte naturen, for å skaffe den energimengden som vindmøllene kan skaffe, som etter min mening er et ganske lite bidrag. Og så spørre om, er dette her smart i det hele tatt i forhold til å forhindre klimaforandringer? En ting jeg ikke har nevnt i det hele tatt, det er alt det som skjer ved å drive og grave opp myrområder, som er det mest effektive karbonlagret vi kjenner til. Det er den jordtypen som binder mest karbondioksid på kloden. Ok, så når du graver i det så skjer det ting? Ja, da slipper du ut enorme mengder. Gjør det? Ja, ja. Ikke bare CO2, men metan. Og, ja vel? Ja, det er mange, veldig mange klimagasser som, det er jo naturens CO2-fangst det. Det er jo torvmyra det. Er det? Ja. Og så sitter politikerne og snakker om at vi skal drive med karbonfangst, så har vi, det, etter min mening, karbonfangst, etter min mening, det er å la skogen få stå urørt og myrene få lov til å fortsette med det. Vi må jo ha noen slags skogsdrift da, for å holde det sunt, så det ikke blikker opp på den. Ja, jeg sier ikke at vi ikke kan. Men hvis, det er jo naturens karbonfangst. Ja. Og hvis vi graver opp myra, så slipper vi ut enorme mengder med karbon. Du slipper opp på hvert skuft. Ja, så bare du har bygd en vindpark, så må du kanskje la den vindparken stå og surre og gå i 70 år før du har havnet i null, ikke sant? På det du har gravd opp i myra? I forhold til CO2-regnskapet. Ja. Og så skal du legge... Ja, så koster det. Og så er de kondemnerbare etter 30 år. Ja, og så slipper du ut litt når du skal bygge etter også. Du skal ja, suppe disse maskinene som dytter etter. Og så er det spesialavfall når vi skal håndtere når... Disse vingene består, var det dummer, da? Ja, det består av komposittmaterialer. Og det er jo ikke, du kan ikke kompostere den etterpå.
Det er jo enorme avfallsmengder vi får, men det sier seg sånn at hele det klimaregnskapet går ikke opp I forhold til, I hvert fall å bygge det i norske fjellheimer. Ja, det er jo ikke så jækla lett å bygge noe I norske fjellheimer, det jo bare en utfordring I seg selv å bygge opp I her. Ja. Det jo ikke sånn at du bare ut på flatmarken og... Det en grunn til at det har stått urørt. Det grunn til at det ikke byggefelt oppi der, liksom. Ja, poeng der. Ja. La det stå urørt, det min mening, altså. Ja. Tror du vi får gjort noe med det her, eller kommer det til å bli bygd uansett pokker nå? Vi merker at det blir en del sivil ulydighet av dette, at folk lar seg irritere. Det jo klart at det er påfallende hvor stille dette her nå rett I en valgkamp, selv om dette ikke handler om et stortingsvalg. Mm. Så er det jo... Hvem verstingen av politikers partiet som for vindmøller? Liksom? Hvem mot og hvem for det her? Jeg tror... For stemmer, merker du? Jeg tror partiene I veldig stor grad har et litt sånt skizofrent forhold til det, for jeg tror de oppdager at dette her vanskeligere enn det de hadde regnet med I utgangspunktet. Ja. Men du kan si at klassikerne av de der... Er det noen partier som mot da? Ja, Rødt ganske tydelig på at de mot og vil... De mot alt. Ja, men de har gått veldig tydelig ut og sagt at de vil heller... bygge ut eksisterende vannkraftverk og sånn, og Miljøpartiet De Grønne litt sånn vaklende. Så de har ikke fått det med seg dumme, eller? Jo, de har finnet ut at de heller vil satse på havvind, og plutselig blitt skeptisk til å... mange steder så Miljøpartiet De Grønne nå... De får ikke gjort noe der, det ikke mange prosent av dem, det? Så kan jeg si det klassiske, de som har alltid vært forkjempere for utbygging av vannkraft og sånt, og det jo Arbeiderpartiet Høyre, og de sitter vel... Jeg jo like entusiastiske for utbyggingen. Så Arbeiderpartiet Høyre som primus motor. Altså, hvem det som har tatt den avgjørelsen hvor kjøpende pakker da? Men du kan ikke egentlig, det kan ikke generalisere sånn heller. Altså, det er sikkert Arbeiderpartifolk rundt omkring som veldig imot vindkraftverk I nærmeste fjellområdet. Ja, men noen regjeringer opp igjen må ha jobbet for å få dette her. Noen har tatt den avgjørelsen og hørt på tydeligst av lobbyister som... Jeg tror de fleste har vært med på lekene. Ja. Og jeg tror de... Nå begynner en del av de å skjønne at dette her ikke så populært. Og politikere, de går aldri foran. Politikere, de går etter massene. Mhm. Så hvis bare... Men hvem det jeg ikke skal stemme på da? For å vise min misnøye på dette her, for det kan jo funke. At jeg bare rett og slett ikke gir stemme, og sørger for at det ikke dem som... Jeg har ikke lest partiprogrammene til folk. Nei. Så jeg er ikke så veldig... Interessert I dette her? Nei, jo jeg interessert, men akkurat hva politikerne sier. Jeg tror politikerne må få tydelig beskjed om at dere ikke vil ha vindmøller. Ja, men eneste tydelig beskjed vi kan gjøre rett og slett ikke gi dem stemme våre. Ja. Og da må vi bare finne ut hvem det som... Som står I spissen for at, altså, det for sent? Altså, noen sier at kontrakten skrevet, handelen gjort, og det kommer til å skje om vi vil eller ikke. Det kan godt tenkes. Så da var egentlig hele samtalen bortkastet. Nei, men jeg tror nok at det jo ikke, jeg tror ikke alle disse områdene ferdig konsesjonsbehandlet og sånt nå, men jeg tror det skal ha veldig mye innsats til å stoppe der hvor de allerede har satt skuffa I bakken altså. Men jeg tror jo for eksempel her i området her så det er vel ikke bestemt og vet at de skal bygge ut opp I Rendalen og Venda, selv om det et sånt område som av NVE klassifisert som de best egnet områdene og så har du inn I Finnskogen og sånt, et område som lå akkurat på grensa og havnet på lista til UNESCO som et veldig, veldig verdifullt og verneverdig naturområde. Der har de jo satt opp vindmøller, så den... Da slapp den ikke på den lista mer. Slapp å tenke på det nå mer. Ja, da trengte ikke å tenke på det. Det verne der. Så der hvor vindmøllene har kommet opp, der tror jeg det skal litt til å snu den prosessen. Det jo helt merkelig at hvis den finner at den har liksom... Det blir det samme som hvis vi gjør en feilsatsing her nå da. Her bommet vi, så må vi bare, ok, da må vi få skjøyta I revers. Ja.
Og så må vi snu, og så må vi, for vi kan ikke det, bare kjøre beint inn i helvete liksom. Det er også ganske bemerkelsesverdig hvor fort politikere kan snu. Ja. Når de først skjønner hvilken vei, hvilken vei opinionen går da. Mm. Jeg tror jo det viktigste er å, at folk begynner å prate sammen og, og få på øya for hva som skjer og gi tydelig beskjed til de som skal styre eller eventuelt stille seg til disposisjon. Og for å håpe at noen av partiene bare tar noen klare valg på dette her, da. At de på en måte sier at dette er vi mot og dette er vi for, så at vi vet hva vi kan stemme på. Ja. Så at det på en måte ikke... Må vi spørre dem da. Ja, for du, stemmer du på de grønne da, og så er ikke de klare på det engang, at de går og vakler. Nei, det jeg synes de bare praker det, sykler og trikkeskiner, jeg vil helst rimme det, det er det som er et dilemma til, til mange av de som, det som har vært miljøbevegelsen, er at miljøbevegelsen har jo vært en pådriver for alternativ energi i mange år, og det har jo mye av fremtidsåpet har jo vært tufta på nettopp at vi skal få den form for energiforsyning. Mm. Og så plutselig finner du ut at, oi, det var ikke så enkelt allikevel. Det er ikke bare å snu da, men jeg, det er vel ingen... Utgangspunktet så er det der vindmølleprosjektet de drar i gang nå. Så en ting er at det er ganske stort budsjett, mm. enormt stort inngrep i landet vårt. Mm. Så er det en stand, altså det blir samme som en EU-runde, ikke sant? Dette skulle vært en avstemning på. Folkeavstemning. For, dette er jo landet vårt, og store deler av pengene våre. Ja. Så her skulle folket fått vært bestemt. Det skulle ikke bare skjedd bak ryggen med oss. Så klart det, men det har jo nærmere vist at det betyr jo ikke så mye hva folk sier i en folkeavstemning da, i forhold til akkurat det der. Nei, de gikk jo kanskje bare om det. Det var jo det helt klart det mest naturlige å gjøre etter at Norge hadde sagt nei til EU for andre gang, så var det første Gro Harlem Brundtland gjorde, det var jo bare å gå ned og melde oss inn i EØS. Ja, tante Gro kjørte på. Ja, det kan godt hende at det var det vi trengte, jeg vet ikke, men det var ikke det folk sa. Nei. Og da er det ikke det folk trenger, for vi må nesten høre på folket da. Ja, så jeg må gjerne ha noen politikere som respekterer hva folk mener, og jeg tror de egentlig bør gjøre det snart, for at det er ganske mange som mister tilliten da, til politikere. Ja, jeg har pratet med noen politikere nå i senere tid, og jeg er ikke sånn politisk engasjert, sånn, så det er ikke det jeg bruker tiden min på da. Mm. Men det er som jeg sier, liksom, at det er frustrerende, for jeg vet ikke hvor jeg skal bruke stemmen min, for det blir for grøt ut det. Det er ingen som tør å si at en spa er en spa, og dette står vi for, fullt og helt. Mm. Og, så blir det sånne hestehandler internt, og så blir bare alt grøt. Mm. Litt frustrerende. Ja, det er spennende tid vi lever i. Ja, det er det. Jeg tenker jo sånn at... uansett det, selv om fremtidsutsiktene kan se dramatisk ut og sånt, så er vi jo på mange måter, det er ganske vi er ganske privilegierte som får lov til å oppleve akkurat den tiden vi er inne i, for at det er ganske avgjørende hva vi gjør nå. Og vi får lov til å faktisk leve i en tid hvor vi kan sette et preg på hvordan dette her skal gå i mye større grad enn andre. Mm. Så, men jeg vet ikke om politikerne helt vet hvor de står selv. Det. Nei, kanskje ikke. Kanskje med akkurat. I forhold. Ja. Og du kan si det er også en annen ting, at vi lever i en tid hvor utviklingen er så vanvittig rask. Så du har jo nesten ikke fått snudd deg rundt, så er jo hele samfunnet digitalisert. Og ja, det er klart at det å forstå hvordan... Og forstå hvordan dette skal, hvordan den utviklingen skal gå videre, det er jo ikke hvem som helst som har det perspektivet da. Ja, det er vanskelig å holde perspektiv, for det blir liksom sånn, det blir jo veldig sentrert rundt det du har rundt deg, ja. og så går mye av fokus der, og så får du litt skylapper. Mm. Så du skal være ganske bra menneske for å klare liksom å heve deg over det da, og tenke på det store bildet. Mm. Og det er vel spørsmålet du må stille den politikeren du har lyst til å gi stemme deg til, og spørre hva slags tilstand har han lyst til å skape her. Mm. Problemet der er jo antagelig det samme som du sier med dem som driver å bygge vindpropeller. Mm. At de mener det godt. Ja, de er antagelig ikke onde, men, nei, men på en eller annen måte så klydder de til lær. Men hvis for eksempel noe jeg kan, et land jeg kan tenke meg å leve i, ja, det er jo et land som er fredelig.
Ja, det er godt utgangspunkt. Ja. Jeg liker fred, og jeg liker ro. Ja. Og det involverer også at det er... at det er fuglekvitter og stille og rolig rundt meg. Ikke den vuff, vuff, vuff. Nei, jeg har ikke lyst til å bo under en sånn vifte, altså. Nei. Spennende. Det blir artig å se hva utfallet blir, og mange propeller som kommer opp, for så vidt. Ellers, er det noe trøkk i livet ditt? Ja. Hva er det du engasjerer deg for mest ellers, utenom at du har en stor misnøye til den utbyggingen som skjer? Er det noe annet du har stupt inn i? Du er jo sånn som driver ut i på det alt mulig rart, du. Jeg gjør kanskje, ja. Ja, ikke kanskje, det gjør du vel? Ja. Nei, så livet mitt er jo ganske, det er ikke så veldig annerledes enn sist vi snakket sammen. Jeg jobber jo som lege på tre forskjellige plasser, og jeg jobber på radiologi, og jobber med funksjonell medisin, og så har jeg unger som er opptatt med fotball og bryting. Det er fullt trøkk. Ja, det er travle dager, og så driver jeg og spiller og leker med musikk for min egen del. Spiller didgeridoo, og spiller munnarp, og trom, og fløyt. Skjønner ikke at du får tid til alt? Det skal jo en øving til å få til dette her. Ja, det er som å prøve å få alt til å bli mest mulig lekent, da. Og jeg står jo ikke og blåser... Du blør fra leppa? Jeg blåser ikke de tror du er dagen lang, men trenger jeg en pause, så går det kanskje et kvarter med det. Så. Da kommer jeg inn i en sånn meditativ tilstand. Vet du. Det er godt. Så godt. Lager infralyd. Infralyd. Ja, det er mye bedre, da får du vindmøller som kan bare skape det hele tiden. Hele nabolaget står og rister. Når du tar bilder av skolten på folk og ser på huet, hva kan den se? I radiologi, liksom. Altså, hva har den mulighet til å se? Kan du liksom, hvis du kikker på hodet mitt, kan du se, og her har den fått seg en kakk opp en gang. Ja, det kan jeg se. Og jeg har sett bilder, jeg har sett gjerne til noen politikere, for å si det. Sånn. Grunn til bekymring. Grunn til bekymring. Red alert. Ja, det er klart at hvis du har gått på pannebrasken fra litt høyde, ja, så syns det resten av livet hvis du har fått en... Altså det blir et arr. Det er ikke sånn at du må være med en heftig bilulykke, liksom. Du kan... Jeg fall fra egen høyde. Det er mange som får... Mange som får litt varige skader av det, men det er ikke sikkert de merker det selv. Nei. Det er mange... alle rundt om. Ja, det er ikke sikkert at de tenker på det heller, men det er mange som detter i fylla og slår panna i bakken eller bakhuet, ja, og får seg en liten trøkk som jeg kan se 5 år etterpå. Yes. Og det blir aldri helt borte, eller? Nei, men jeg tror, det er ikke sikkert at de har nødvendigvis får så veldig varige men. Så hjernen kan tåle litt, altså? Ja, og det er bare å se på, det er jo mange boksere som fungerer tilsynelatende bra, selv om de har fått mange trøkker. Men du kan se det hvis det har vært en som har bokset mye, så kan du se det? Det er ikke så lett å se. Det som er lettest å se, det er de virkelig harde trøkkene når du slår hodet mot asfalt, eller ja, at det blir skikkelig bråstopp. Da. Ja. For da blir det sånn at hjernen slår borti i kraniet på innsida, ja, og så blir det, og hjernen er jo bare som en gelé-masse, ikke sant? Og den blir jo, da blir det en liten blødning og sånn i det området, og så skrumper det litt i det området. Så lenge vi er på tur og spor av, hjernerystelse. Ja. Jeg skjønner at det blir en hevelse eller noe, men det må ikke bli synlig spor etter en hjernerystelse. Men hva er faren med en hjernerystelse? For det jeg har hørt, liksom, altså, hvis du har hjernerystelse, hvis unge har fått seg en skikkelig smekk, da, ramlet ned fra bordet eller noe, ja, så ikke la dem sove med en gang og sånne ting, at du skal, altså... Ja. Akkurat det der med å ikke sove etter en hodeskade, det er jo fordi at det kan ha oppstått en blødning som ikke har begynt å gi symptomer enda. Nei. Og den kan jo balle på seg, etter hvert så blir det masseeffekt, og så begynner det å trykke på hjernen og sånn. Det er en ting som gjør at du skal observere hjernen hvert fem, at du skal sjekke at folk er vekkbare, og at de får kontakt med dem. Gjerne hvert kvarter da, eller ja, 20 minutter mellom hver gang. Så når jeg var i turnustjeneste i Fredrikstad, da var vi ikke så veldig
hissig på å ta sete av hodet på folk og sånn. Det var mer unntaksmessig at man gjorde det. Da var det sånn at folk hadde gått på trynet i fylla, så var det å legge dem i seng og gå inn og vekke dem hvert 20. minutt gjennom hele natta og bare få øyekontakt. Og så skriver de ut dagen etterpå. Ja. Tok aldri noen bilder og sjekket det, men nå er det sånn rett inn i setemaskinen. Du gjør det med en gang nå? Ja, ja. Ja. Legevakta i Oslo tar sete på alle. Som for hvis det begynner å blø opp i huet, så er det ikke en plass å gjøre det i blod, det blir trangt. Ja, den, men den andre grunnen til å være, når vi sporer ordentlig, ja, ja, så kan vi det er viktig å spore litt. Ja. Kom igjen, nå kjører vi. Ja, det andre grunnen som folk skal være veldig oppmerksom på i forhold til hodetraumer, og det kan gjelde alle som driver med kontaktsport, hvis de har fått seg en skikkelig trøkk, så er det veldig viktig at de har en litt lengre pause, kanskje 2-3 uker etterpå. Mm. Og i hvert fall i timene rett etterpå. For det er en veldig farlig tilstand som heter second impact syndrom. Ok. Det er at hvis du først har fått en hjernerystelse, et hodetraume, så skjer det noe med reguleringsmekanismene som regulerer blodtrykk og sånn, at den er veldig labil. Mm. Og hvis du får en smell til i den labile fasen etterpå, så kan du få et skikkelig hjerneødem som gjør at du bare i løpet av kvarter så er det ferdig. Dør du liksom? Ja. På grunn av blodtrykket alt sammen da liksom? Det er sannsynligvis det du kaller for den autoregulative reguleringen, for at den er veldig fininnstilt, ikke sant? Hvis blodtrykket stiger og motstanden er for stor, så blir det hevelse. Dette er så hvis denne ventilen ikke går riktig? Den er veldig finjustert, og i en sånn fase etter en hjernerystelse, så er den reguleringsmekanismen litt ute å kjøre, selv om situasjonen er under kontroll, men hvis du da får en liten smell til, så kan det være nok til at den går helt ut av balanse. Derav blir du nok på trening, så skal du egentlig ikke opp i ringen på en 2-3 uker, sier deg en sånn tommelfingerlegg nå i dag, ikke sant? Ja, og den er veldig viktig å følge. For får du en ordentlig smell da? Og det er eksempler på bokser og sånt noe, som har tenkt at nei, dette her er ikke noe det er overdramatisering. Jeg føler meg, de føler seg helt fin, og så går de på trening, og så smakk, så fikk de seg en uppercutter eller en strak øyre, og så i løpet av en halvtime så er de ferdige. Det er ikke ofte det skjer, men det er en kjent tilstand da. Ja, for jeg har jo fått med noen smeller. Ja, men ikke to på rad. Ikke to på rad, sånn skaller som du føler rett og slett uvel i etterkant da. Ja. Det føler jeg ikke bra liksom, og så sånn kvalm og kaste opp litt. Ja. Og jeg har også fått noen hjernerystelser, så jeg vet hva det er. Alle har klatret på et eller annet og gått på huet i asfalten. Stupt over sykkelstyr og det var 70-tallet. Ja, 70-tallet. Det er derfor vi er som vi er, da, vet du. Lå og sov bak i hattøyla på bilen. Og det var helt kongen, det. Ja. Uff. Mm. Tusen takk for samtalen. Er det noen som mener at det du sier er riv ruskende gærlig og har forferdelig gode argumenter mot det, så er de velkommen til å prate om det. For her er det åpent for alle, og det er litt viktig å få fram. Det er ikke bare en side, men jeg synes det er utrolig, utrolig spennende at jeg får lov til å møte folk som kan forklare meg litt rundt det. For dette har jeg ikke nok informasjon om, men jeg begynner å få nok informasjon til at i hvert fall jeg føler at så vindmøllen kan vi la det være. Det føler jeg meg veldig trygg på per nå i hvert fall. Da. Ja, jeg synes det, hvordan det utviklet seg fra da jeg så den første vindmølla til hvordan det var når jeg kjørte gjennom Europa nå i sommer, så må jeg si at jeg har fått ordentlig bakoversveis. Jeg er glad du har sveis. Ja. Takk. Hva tror du, Olsen?